I dagens samfunn hører vi ofte om narkotika. Men hvordan påvirker denne oss, og ikke minst omgivelsene rundt oss? Det skal vi finne mer i denne videoen her. Vi tar turen til Hamar politistasjon for å snakke med Arne Viggo Rognås. Han er leder i ungdomsseksjonen Hamar, og vi håper at han kan gi oss svar på noen av de spørsmålene vi lurer på. Hva er de vanligste årsakene til at mindreårige begynner med narkotika? Ja, det forskning viser er jo at det er nysgjerrighet, som ligger til grunn for det. Stort sett. Ja. Spenning og nysgjerrighet. Hvordan kan samfunnet forebygge narkotikamisbruk hos mindreårige? Man kan forebygge det gjennom å opplyse foreldrene veldig godt, sånn at de gjør en god jobb hjemme med sine barn. Og så er det opp til foreldrene da, å gi de gode verdiene over til barna sine, så de, ungdommen selv skjønner at det her ikke er lurt. Hva er konsekvensene i form av straff til generelt narkotikamisbruk hos mindreårige? Det er ikke det viktigste å gi straff da. Det viktigste vi synes da er å få dem til å slutte. Ja. Holdt på å si. Så da gjør vi det på forskjellige måter. Veldig sjelden vi gir bøter liksom, til mindreårige, for da vet vi jo at det er foreldrene som regel som må betale det. Ja. Så da tilbyr vi heller noe som vi kaller påtaleunnlatelse. Ja. Hvis noen har blitt tatt, så er det straffbart. De blir anmeldt, og så får de en reaksjon på en påtaleunnlatelse på vilkår av en rusfri kontrakt. Ja. Så da må man møte her på politistasjonen 6 måneder, eller 9 måneder, eller 12 måneder. Og bli innkalt her for å avlegge en urinprøve i den perioden. Sånn kan foreldrene være helt trygge på at ungdommen deres da har sluttet. Ja. Hvordan arbeider dere når dere får inn en narkotikasak der mindreårige er involvert? Da kobler vi på foreldrene så fort som mulig, sånn at de blir klare over hva som har skjedd. Og så melder vi til barnevernet. Skriver en bekymringsmelding da, til barnevernet. Hva er det barnevernet kan gjøre i forhold til det? Da når barnevernet får en sånn bekymringsmelding fra politiet, så setter de i gang en undersøkelse overfor familien. Og prøver å finne ut da, om foreldrene gjør en god nok jobb i å oppdra sitt barn. Holdt på å si. Om det er noe galt i det hjemmet som gjør at ungdommen har begynt med narkotika. Ja. Så barnevernet er egentlig ute etter å finne ut om det er noe de kan hjelpe til med, styrke foreldrenes rolle, eller for å få orden på ungdommen sin da, få dem til å slutte med narkotika. Så hvis det viser seg at her var et hjem hvor foreldrene ikke fungerer, og at ungdommen på en måte gjør som man vil, så må jo barnevernet hjelpe til å finne på noen løsninger der. Når Arne Viggo fortalte oss hvordan politiet arbeider med narkotikasaker der mindreårige er involvert, men hva tenker de på gata når vi sier ordet hasj? Det skal vi se nærmere på her. Hva tenker du når jeg sier hasj? Nei, det er jo et rusmiddel. Et narkotikum. Og det diskuteres om det er like farlig eller vanedannende som nikotin eller ikke. Det har jeg ingen formening om. Hva tenker du når jeg sier hasj? Da tenker jeg at det er trist med alle som kommer bort i det og blir hengende i det. Nå som jeg snakket med Arne Viggo og folk på gata, så tenkte vi det kunne være smart å snakke med noen som har faglig kompetanse innenfor dette temaet. Så derfor ringer vi rustelefonen. Første spørsmål da er, hvorfor er hasj så farlig? Hvis du røyker hasj, så er det først og fremst farlig på kroppen, fordi at det er snakk om at du pirer opp det hjernen med tobakk og trekker det ned i lungene, sånn at du får røyk ned i lungene dine. Først og fremst det. Men så viser det seg også da, at veldig hyppig og høyt inntak av
av cannabis, når du er, særlig når du er ung og hjernen er i utvikling, kan påvirke hjernen og utviklingen av hjernen din. Liksom. Og hvis du røyker mye og tungt også, så det er jo klart at det følger med bivirkninger, blant annet at innlæringsevnen kan bli redusert, og at du kan bli generelt litt sløv og ja, de tingene der sånn. Noen kan jo også oppleve, hvis de røyker for mye, tåler det dårlig, et eller annet sånt, så kan de jo oppleve å få hasjpsykoser og hasjangst, som kan sette seg ganske bra på psyken etter hvert. Ja, de hasjangst og hasjnoia, de som har hatt det, de synes det er veldig ubehagelig, og noen opplever å få litt sånn angstsymptomer etterpå. Mm. Hvordan kan hasj påvirke også omgivelsene? Altså, da tenker jeg på venner og familie og sånn som det. Hvis en person røyker cannabis mye, og på en måte synes den rusen er så god, at han isolerer seg mer og mer rusen sin, så er det klart at du merker jo det da, hvis han ikke har tid til å være sammen med kompiser mer, og ikke synes det er så spennende med familien mer, og det blir det samme som hvis du drikker for mye, eller uansett hvilket rusmiddel du bruker mye, da, som gjør at du bruker så mye tid på det, at du velger bort å gjøre lekser, du velger bort å være sammen med familien, du velger bort venner. Klart, de merker jo det. Mm. Og så blir de jo bekymret, ikke sant? Ja. Og siste spørsmålet er, vet du hvorfor folk begynner med hasj og narkotika generelt? Altså, det er like mange årsaker til det som det finnes mennesker. Alle har på en måte sin litt om din spesifikke grunn, holdt jeg på å si. Det kan være at de kan være mobbet, det kan være kjip barndom, det kan være at de ikke trives på skolen, det kan være at de rett og slett synes rusen er god, de kan kjede seg, det kan være fordi det er kompisene gjør det. Altså, det er aldri én grunn til at alle begynner, liksom. Hva er steroider? Steroider er en erstatning for naturlige hormoner vi har i kroppen. Når du setter deg steroider, enten i tabletter eller i sprøyte, så vil kroppen stoppe å produsere naturlige hormoner. Og disse unaturlige hormonene du putter i deg vil gjøre så at kroppen pumper blod raskere, som gjør at musklene får mer oksygen. Musklene vil da kunne arbeide raskere, og du trenger nesten ikke noe restitusjon. Hva er generelt narkotika? Narkotika er farlige stoffer som påvirker hjernen. Narkotika kan virke sløvende, døvende og smertestillende. Det er derfor folk kan bruke det som medisin. Hvorfor er narkotika farlig? Narkotika er farlig fordi det er skadelig for både kroppen, hjernen og samfunnet. Noen stoffer virker dempende på pustesenteret i hjernen, og kan dermed føre til døden på grunn av pustestopp. Hvorfor er legemidler som morfin ulovlig å oppbevare som privatpersoner? Legemidler som morfin kan brukes som et narkotikum. Dette er høyst ulovlig å oppbevare med mindre det gjelder sykehus og legesenter. Dette er en god grunn til. For stort inntak kan føre til døden. Dette blir også kalt en overdose. Hvordan tror du oss medelever kan motvirke bruk av narkotika? At du holder deg unna folk som har dårlig innvirkning på deg, og at alle er bedre mot hverandre. Ikke prøv narkotika hvis du ikke vet konsekvensene. Hvis du vet konsekvensene, så vil du mest sannsynlig ikke prøve det. Hvis vennen din driver på med narkotika, så kan det også påvirke andre medelever. Husk å si nei.